Hei, i ukens video så svarer Morten og Paula på hva fag har vi på skolen? De forskjellige matematikkvalgene. Hvor mange timer med media har vi egentlig i uka? Og valgmuligheter etter skolen. Ok, så vi har fått spørsmål av dere på den såkalte tingen som heter Snapchat. Og vi har tenkt å svare på de fine spørsmålene. Paula, hva det første spørsmålet? Hvor mange timer med media har vi i uka? Det er gjennomsnittlig 10 timer media i uka over de 3 årene, VG1, VG2 og VG3. Mens i VG2 så kan du velge et medievalgfag som er på 5 timer ekstra i uka. Så på VG2 så er det potensielt 15 timer media i uka, og så på VG3 så kan du velge ett valgfag til, så da blir det 20 medietimer i VG3. Hva er mulighet til retning hjemme til skolen? Det er jo studieforberedende, så det er jo samme muligheter. Sånn studiespesialisering har. Så du kan bli lege, du kan bli ingeniør. Så du kan bli alt det studiespesfolk kan bli. Mens det er noen ting du kanskje må påbygge på. Så ingeniør så må du ha en litt vanskeligere matematikk, som Paula skal ta og snakke litt om, og lege, jeg tror du kan bli det med alle de fagene vi har. Så, ja, hvis du har lyst til å bli ingeniør, da må du ha påbygg etterpå. Det kan du bruke sommerferien din på da. Og det som er så fint med media er jo at du har jo masse sånne medieting da. Så du lærer jo om lyd, video, grafisk og alt det. Så hvis du har lyst til å jobbe inn en video eller film, da blir du opplært i det, og da trenger du ikke å... Da blir ikke utdannelsen så vanskelig, hvis du har lyst til å bli en filmskaper via utdannelse. Da. Men sånn, du kan jo også jobbe inn en medieverden uten utdannelse, da, hvis det er noe som kunne vært interessant for deg. Da. Og Paula, da har vi 2 spørsmål til deg. Vil du komme opp hit? Hei! Du, de er de med de flammen på, for de er så kule. Ja, de spørsmål med flamme på, for det er så kul. Ok. Neida. Vi har 2 fine spørsmål til deg. Og det første spørsmålet er, hva fag har vi på media? Så i første klasse hadde vi engelsk, norsk, gym, et andre språk, som da kan være tysk eller spansk. Så hadde vi media og naturfag. Og i andre året som vi er i nå, så har vi ikke engelsk eller naturfag lenger, men vi har historie, geografi, og samfunnsfag i stedet for. Veldig interessant. Og så i VG3, da... Da har vi ikke en historie... Jeg tror vi ikke har geografi. Så vi har enten ikke historie eller samfunnsfag, men vi får KRLE. Ja. Tror jeg. Så over de 3 årene så har vi alle fagene studiespesialer. Ja, men vi har de litt forskjellige. Studiespesialisering har... samfunnsfag, i alle fall i VG1, mens vi har det i VG2. Paula, det var jo litt mer sånn her, hva er det man kan bli etter skolen? Og da, hvis man skal bli ingeniør, så må man ha litt mer avansert matematikk. Kan du ta og snakke om den matematikken? Vel, ja. Matten her er litt mer komplisert, men det er ikke så komplisert alligevel. Du har flere forskjellige valg. Det første året så kan du velge mellom P-matte og T-matte. Og P-matte er det som er lettere. Og hvis du velger P-matte, så kan du bestemme om du har lyst til å velge P2 eller S1, og så i tredje året S2. Mens hvis du velger 1T, så kan du bestemme mellom 1S og 2S, eller 1R og 2R. Og det letteste er da 1R og R2 er da din vanskeligste matten, som da gir deg flest muligheter. Ja, jeg vil ta og si at det er så å si alle spørsmålene vi hadde for denne dagen. Yes. Ja. Men hvis det er noen flere spørsmål, så er det jo alltid mulig å skrive det ned i kommentarfeltet. Så hvis det skjer noen flere spørsmål, så kan vi jo svare på det. Ja. Ja, ok. Så hvis dere har noen spørsmål, så kan dere ta og sende det til oss på Snapchat, Instagram, eller as of newly TikTok.
Eller Facebook. Ja, Facebook den eksisterer jo også. Ja, så det enten Media Vennesla eller Media Vennesla VGS. Det veldig lett å finne hvor man kan ta og finne oss da. Ja. Vi tok og fløy dron i dag, det var veldig gøy. Ja. Yes. Ha det. Ja. Halvannis.